Geese TV. Hoster dem oss som alltid. Rizzo Mo! Ta litt tid, folk er slått. Ta litt tid. På min venstre, som dere sikkert har sett nå, som er vidvinkel. Nils Meskils! Jeg skal begynne å gjøre det der. Du får liksom alltid mye lavere. Er det shit? You jelly. På min venstre hånd, dere har sett den tre ganger før nå. Fredrikstad, Drift the Kid! På min høyre, fra Drammen, slash Røyken. Sa det riktig? Reze! Reze, Otterkick. Coin-toss er gjort, eller myntkast, som de sier på norsk. Reze skulle da begynne. Yeah, takk for sist, drift er bra. Du fortsatt battle for ikke bli oversett. Jeg knekker inn stolthet lett, for denne gangen kom jeg tilstrekkelig forberedt. Nivået mitt er hevet som en jekk. Du er fortsatt en kjedelig shitkid i din råne slekt, og det ser ut som posen under øya dine har gått opp i vekt. Drift har én type klesstil, hoodie og lue. Men for to dager siden gjorde han unntak og tok på pudder og bluse. Kvinnedagen feirer han i høye hæler hvert år. Han elsker fashion, så han har vårkåt lenge før det har vært vår. Han hører på Justin Bieber mens han sitter hjemme og puffer reefer. Tenk på ekskjæresten, griner krokodilletårer og trøstespiser. Vi er rundt samme alder, men jeg har alltid sett ned på han. Hvis han stjeler denne seieren, er det fordi han er delvis kleptoman, mens den andre halvdelen er et selvsentrert herobarn. Han henger med kamerater og foreslår om de skal runke om kapp. Du er en som liker litt dop og hasj i prompegass. Han har en bok om alt fra kondom til plast, bord til glass og 36 sexposisjoner som egner seg for en homserass på en skoledass. Jeg vet du liker å ghost ride the whippen med gangstere foran priks. Hodeskade er grunnen til at du rapper så jævla dritt, for da moren fødte den, klarte ikke jordmoren å catche hennes drift. Jævla bitch. Hei. Reze, enda en rapper som tror han er noe. Han har vært på hvert jævla battle event jeg har vært på, men det betyr ikke nødvendigvis han er noe bra. Han har vært der, men that's it, han har tapt hver jævla gang. Jøp, jeg har denger her som faen flere ganger. Tar ikke hinter, du har ikke vært i noen finale. Du har aldri fått tatt deg videre, så jeg venter ikke noe svar. Denne karen her kan ikke fristile. Han har ventet på denne dagen, det er akseptabelt å skrive. Men forutsigbarhet kan være en bitch iblant. Så selv om han har sittet og skrevet linjer fra sist jeg vant, sist jeg vant, så har han bare en masse bullshit om Fredrikstad. En by som har holdt hiphop gående siden det kom til Norge. Så ta det og sett opp mot det dere har i Spikkestad. Og jo, jeg dissa S i ærmet mot konkret for dere som husker det. Jeg vet du vet hvem det er, for dem har du vært i gruppe med. Dem suger helt jævlig, og det vil jeg alle skal vite. Til dere som vet det fra før, han er grunn til at dem begynte. Jeg vet freestyle gamer ditt suger, så det er klart jeg er litt i tvil, men du bør ha en rebuttal og si unnskyld, jævla fitte. Jo, når det gjelder musikk, så vet han ikke har noe grunn. Du sier jeg ikke kan fristille og disse meg flere fra Spikkestad. Vel, jeg har ingen problemer med denne falske fyren fra Plankebyen. Mot her konkret, trodde du nok at du var jævlig fet. Disse er sjarme så kald som han hadde isbiter i magen. Men det de fleste her ikke vet er at han battlet en av dem i Asker. Og hvem av dere to var det som gikk videre til finalen? Du ble drept av en bedre rapper og er tydeligvis bitter ennå. Da de hadde show i Fredrikstad var du blant scenen og slang dritt i scenen. Du har sikkert mareritt fortsatt om den battlen som du ble banka bitch, for jeg innser at du aldri vil vokse opp, så du forblir barnedrift. Du er bare sjalu for at det er du som aldri har blitt nevnt i den lokale avisa. I Plankebyen Fredrikstad kjenner alle han som Flisa. Da Venom skiftet navn til Gift, tenkte du at det kunne blitt et perfekt samarbeid. Gift fit drift. Men ikke drøm deg bort, han ville aldri hatt med deg. Jo, jeg tar deg med innertid. Det er klart du er en kid. Din innertid er tid. Jeg har en raw style som Skinny B. Jeg kom hit for å battle drift, men fant Mini-Me på Skis TV. Og alle du har battlet, disser her for biler og båter. Jeg hater ikke dialekten, jeg gjør Fredrikstad bitches både Vidar og Våter. Jeg er et klasse trinn høyt over deg. Du lærer av mitt kritt. Jeg har perfekt grammatikk, men som bare rapper masse dritt. Jeg liker med nakne chicks, men som puler dverger og får transepikk. Det er noe feil med hvordan du bærer navnet ditt når karrieren din mangler drift. Reze blir det for enkelt for meg å prate dritt om.
Oh, nei, du rapper ikke bra, men du rapper bare slitsomt. Og når S.I.R. min spilte i byen min, gikk jeg opp og snakket dritt der. Og det gjør jeg hvis du spiller der også, ikke prøv å spille her. Ja. Han er fra Spikkestad, og du tenker det driter dem i. Men det er jo et vakkert veikryss, et spesielt veikryss, med en kebabshop og en kiwi-butikk. Jeg gjorde researchen min, tenkte, hva faen er det her? Begynte å snakke svensk, og jeg føler meg som Shazam, for jeg så deg på Melodi Grand Prix. Din jævla gangster! Ikke noen backup dancer. Han dyttet kompisen vekk fra scenen og ville ha han for seg selv. Men de gikk ikke videre og syntes det var kjipt at de tapte. Han har fortsatt mareritt om det vinnerinnslaget. Men dem hadde vel hatt sjans mot noen som hun? Den musikeren der, Malin på 9 med låta Sommer og Sol. Og alt de rappet om var den jævla kebabshoppa i Spikkestad. Så jeg tror jeg bare stenger den shoppa der jeg som mattilsyner jeg ville søkt. Jeg får ikke ta. Takk. MGP 23. På den tida der, så var jeg tørst på vers. 15 år hadde allerede søkt og vært på 118 tracks. Skildret av realiteten min, aldri spyttet noe bedrøvelig crap. Du var nerd og whack den gangen jeg tjente et femsiffra beløp på rap. Altså, jeg hørte noen av sangene og tenkte, hva faen er det? Altså, han kaller seg ikke Drift, den F-en er egentlig en retarda T. Du er en sær jævla rimspytter, men sikkert en badass filytter. Jeg er sikker på at du har Discman-samlinger svære som skihytter. Rap-bokalen din skjærer opp vinhyller, alle vet du er en piknytter. Det er derfor han ble skuffet da han hørte at det er en freestyler, og ikke en jævla fribryter. Alle tekstene jeg har skrevet kan bære opp til 10 huller. Du er ferdig å spytte filler og flow som kvinnfolk i biler når de rygger. Ikke noe å si på flyten, nyte maks med ypperlig klasse. Jeg er en hvithai, du er grytelaks, jeg er frykta i havet. Jeg er som en bibelsk skikkelse. Du er bare en skrytepave. Du prøver å skolerese, men blir dyttet ned en klasse. Han henger i studio med masse tystere, og det er politisjefen selv som mikser bassen tykkere. At du vinner denne battlen mot meg, det er en større sjanse for at jeg bumper circus. Og det er en ting som vil aldri skje. Shit, jeg dø først! Yeah. Right. Han husker han var liten og måten som faren så på han. For han kom inn på rommet Therese mens mora sov og viska noe i øret rett før han la seg opp på han. Ingen vet hva. Men han sliter litt i dag med å se Ed Lover-episoder av Come On, son. Men han er bare pissed fordi faren var utro, og han aldri kom seg videre, Melodi Grand Prix Junior. Så nå sitter han bare og griner som en stakkars likar og syter mer over livet enn bruklage på tap. Og han drakk i damer, den stakkars ungen. Så planen hans var å bruke en battle mot meg som kontaktannonse. Men det har ikke jeg godtatt. Så jeg gjør det uinteressant å se for de damene som sjekker ut. Vi to skal preke fotball. For vi er begge Man U-fans, men jeg mener det er litt rart når det eneste du tenker på er å gjøre alt for at du får eksponere deg selv. Han er i crew, men som Carlos TV-skåren ditt pengene er. Så pass på for han svikter og blir kulere enn alle, til det punkt han ikke hilser som Luis Suarez. Så han er ikke en ekte fan, alt ligger i detaljene. Litt som når han sier at han lever for hiphop, for det gjør han. Men bare fra 3 til 5 i ukedagene. Hva skal vi gjøre? Yes, nok en gang. Pats 1, BPM, Heads, Full Circle, What Up Bass Mentality. Skis TV har akkurat sett Therese mot Drift the Kid. Jeg ga den til Therese på grunn av punchline count, og fordi jeg synes at Drift the Kid rett og slett rotet seg bort et par ganger. Han hadde et par små pauser som ikke Therese hadde, i hvert fall ikke som jeg fikk med meg, og jeg ga første runde til Therese, andre til Drift, og tredje til Therese.
Både på grunn av at han hadde litt flere punchlines. Det var mange som punchlines som folk ikke catcha, men det burde egentlig ikke ha noe å si i forhold til hvem man synes at vinner en battle, så jeg gir den til Reze. Men big ups til begge to. Kult å se en nykommer. Jeg har i hvert fall ikke sett han før, og Drift fortsetter å steppe opp, men begge to kan kanskje dra litt nytte av å ikke være så jævlig kjapp alltid, og legge litt mer trykk på rim og liksom få fram hva det er de vil ha fram i punchlinesa sine. Men big ups. Puss. Smart 9000, evig poesi. Reze husker jeg ikke fra tidligere. Så når han åpna så sterkt som han gjorde, med fet delivery, fet flow, tydelige linjer, bra liksom, så ble jeg veldig imponert, og han må steppe opp veldig. Det synes jeg var veldig kult, og jeg tenkte liksom, yes, en battle med bra delivery, bra flow, det her kan bli dritbra. Så jeg var klar for å se han vinne, og så kommer Drift og edger han akkurat på de tingene han gjorde bra. Litt bedre flow, litt bedre delivery, bra linjer. Så det er to, de to første versene er veldig, veldig jevne, og Reze gjorde det veldig bra. Men på de punktene jeg synes var bra, så gjorde Drift akkurat hakket bedre. Tredje runde, da vet jeg ikke helt hva som skjedde. Begge faller av, blir lame-ass, average rappere, og det synes jeg var veldig kjipt. Men det gjaldt begge to, så det forandrer ikke på at Drift the Kid tar det med en hårsbredd. Nettopp sett battlen mellom Drift og Reeze. Igjen, jevn battle. Veldig morsom, bra gjennomført. Jeg liker når det er litt personal, som tydeligvis var her. Det kommer ikke alltid noe ekstra på en måte, energi ut av det. Da. Men alt i alt så tenker jeg at de punchlines jeg husker best i ettertid, det var Reeze-ene. Spesielt Planke, Freeze, Joken og Fredrikstad Chicks Joken. Han hadde et par som var lettest, og derfor gikk min stemme til Reeze denne gangen. Takk for dømminga. Da ble resultatet 2-1 til eneren. Hvem er eneren? Det får dere se i neste episode. Nei. Nils! Vi har den heter Reze. MGP shit her. På den tida der så var jeg tørst på vers. 15 år hadde allerede søkt og vært på 118 tracks. Skildret realiteten min, aldri spyttet noe bedrøvelig crap. Du var nerd og whack den gangen jeg tjente et femsifra beløp på rap. Oh, yeah.